Og så var det, så det ikke så enkelt som det, for at nei, du slipper ikke unna, nei. Du slipper ikke herfra så lett. Når man får gullplatte, så må man selvfølgelig spille litt. Da må man kvittere for premien. Hva har du lyst til å fremføre da? Ta en sang som heller ikke ble noe særlig stemt på, da, som jeg selv heller, som en av de bedre sangene jeg har laget. Det en tullet sang, men det alltid gjort riktig den. Auksjonsvisa? Nei. Ikke det? Nei, ikke den. Nei, kommer deg bort, så får vi... Lichkarn, ja. Ja, Lichkarn, okay. Det har Anne faktisk lurt på nå i flere dager hva som ligger i det, men vi får følge nøye med. Stod og leta etter Lichkarnen morgen, vest nøyaktig hvor han brukte å våre. Men farsken ta jeg fann en ikke, og rett ned i buksa gikk en. Jeg sprang på legevakten, livredd og dårlig. Og legevakten gjorde det alvorlig. De fikk en seng på korridoren på medisin. Og de begynte å lete etter Lichkarnen min. På region, sykehuset. På region, sykehuset. Det kom en snuppe, litt suppe på et brett. Jeg ble ikke engang helveis mett. Magen vrinska som en hest, og Lichkarn reiste seg i protest. Lichkarn var stående der han sto, og temperaturen steg til pluss 42. Og den dagen da overlegen så en, så ble det overflyttet bort på meteorologen. På region, sykehuset. Region, sykehuset. De fant ut, jeg har prostata med brokk. De ga meg ultralyd og elektriske sjokk. Lichkarn så ut som en ballong, og sykehuset snudde seg vekk og sang. Er du glad i meg enda, Karl Johan? Og jeg ble både glad og fjong. Men en dag så kom det blod og jeg strødd, og jeg var livredd for at Lichkarn hadde dødd. Region, region, sykehuset. Region, region, sykehuset. Jeg var så livredd at det tæret på æra, og til slutt så ble jeg operert i blæra. Der fant jeg med en korsk ta i flask. Stakkars Lichkarn og stakkars task. Det var så overhendig sjelden korsk. Den ble sendt til helsedirektør Morsk, som sendt takkekort tilbake til medisin. Med god bedring til Lichkarn min. Region, region, sykehuset. Region, region, sykehuset. Region, region, sykehuset. Takk skal du ha, Hans Rotmo. Kommer tilbake oss litt senere i sendingen. Litt senere i sendingen. Jeg vet hva Lichkarn er for noe. Mm. Og det vet du også. Ja.